We should coffee from a thermos watching the stream of tourists, stoners. Det er ikke mer det. Oi, jeg ble veldig varmt. Ja, det ikke noe verst. Så plutselig ser jeg Markus og begynner å grine, ikke sant? For jeg blir så glad. Så her må vi jo styre oss litt, skjønner jeg. Skjer med den moderne jassen på radioen her, ja. Fy faen, det var jævlig. Jeg hadde sånn bøtten jeg var liten, og jass er jævlig. Stod det en jæres på en. Som amerikansk musiker traff jeg vel når jeg var 18 år for første gang av alle steder på SM. Ja. Men ikke sant, han var amerikansk, og det var som love at first sight, og helt fantastisk. Og skål for deg, ja. Vi skal snakke litt mer om han etterpå. Ja, og det, og da gjorde jo sitt til at på en måte nesa min ble vendt mot USA selvfølgelig, og da